har gått glipp av masse. Og det fikk vi med på tape nå, at de har gått glipp av masse, så neste forelesning så kommer de sikkert. Nå skal vi snakke om sikkerhet, og det vet dere at jeg bryr meg masse om. Og det er fordi at hvis ikke man bryr seg om det, så går det gært. Det er greit å lage et hobbysystem for din, det er jo familien, men med en gang du legger det ut på nett, så blir det hacka i stykker, hvis ikke det er i orden. Læreboka sier mye bra, men samtidig så er den litt ukomplett og litt gammel. Så jeg skal prøve å rette litt opp i det, og nevne de vanligste angrepstingene som kommer med en gang. Men det første som er viktig å huske på, det sier vel læreboka om, at alt, absolutt alt som kommer fra nettleseren, kan kontrolleres av brukeren, og dermed ikke stoles på. Hva betyr det i praksis? Jo, det betyr for eksempel at en nettleser, den sender med informasjon om hva slags nettleser det er. Det kalles user agent header, og der står det for eksempel Mozilla versjon ditt og datt på Windows 7, 64-bit. Og hvis du da lager et sånn fint program, det er det mange som gjør, som har statistikk. Ja, det kommer da 7 stykk fra med Windows 7, og det kommer 8 med iPad og sånne ting. Og så for å være snill, så viser du også user agent-stringen bak på nettsida di. Ja, da har du allerede muliggjort cross-site scripting. Fordi at den user agent-stringen, den er ikke hardkoda i nettleseren din, egentlig. Den kan en bruker endre. Så alt, ikke bare det du fyller inn i skjemaen din, men absolutt alt som nettleseren din sender, kan du ikke stole på. Du må være, med en gang du, altså i det øyeblikket du tar noe data som kommer fra nettleseren og viser det på siden din, så må du filtrere det, eller escape det, eller gjøre et eller annet for å være trygg. Det eneste unntaket her, det er ting som kommer faktisk fra serveren din. Så for eksempel host, det er det serveren som har satt selv, så det kan du stole på. Samme med POP self, det har faktisk serveren satt, det er ikke noe brukeren bestemmer. Men det er, på en måte det er, det er viktigere å tenke på at alt er utrygt, enn å tenke på de få unntakene på hva som er trygt. Og ja, det kommer noe mer om det etterpå. De vanligste angrepene, det er de her flotte forkortelsene her. Cross-site request forgery. Det betyr altså at et annet nettsted lurer deg til å sende en forespørsel til et nettsted hvor du er logget inn. Så cross-site, det er fordi at du kommer fra et annet nettsted. Og request forgery er at den lurer deg til å sende en forespørsel som du ikke hadde tenkt til. Det skal jeg vise et banalt eksempel på etterpå. I nettbanken sin barndom, for 8 år siden, så var det veldig, veldig, veldig vanlig å bli lurt på den måten her. Hvor du da faktisk kunne bli lurt til å overføre større eller mindre summer til en konto i Russland, ikke sant? Fordi du var logget inn i nettbanken samtidig som du var i diskusjonsforumet til VG. Ikke lurt. Nå til dags så er nettbanken heldigvis litt bedre. Det går an å beskytte seg mot det der. Det skal jeg ikke vise dere. Men hvis dere skal lage en ordentlig løsning, så må dere lese dere opp på det der. Og måten å beskytte dere på er det som heter en double token. Så du har en token som ikke er tilgjengelig i unntaken hvis du faktisk er på nettstedet. Og det blir litt teknisk, vi skal la det være. Det andre som de snakker om i boka, det er cross-site scripting, som egentlig er HTML-injeksjon. At brukeren på et eller annet vis, altså angriperen da, klarer å injisere HTML på din side, sånn at andre som kommer dit etterpå, kjører koden din. Typisk så er den koden JavaScript, for det er da det blir mest moro. Med vanlig HTML så får du bare siden til å skrive mye rare ting, men med JavaScript så blir det gøy. Den tredje varianten som er dritfarlig, det er SQL-injeksjon, som er egentlig det tema som læreboka bruker mest tid på, og hvor jeg har litt sånn korreksjoner til læreboka. Og så, etter de tre store der, så er det litt sånn, hva skal komme etterpå? Det er jo mange, mange, mange muligheter for å angripe. Men kanskje det her med vilkårlig filopplasting, hvor du ikke sjekker hva slags filer som lastes opp og sånn, er det farligste. For i det øyeblikket noen får lov til å laste opp en POP-fil som kjøres, da er kanskje hele serveren tatt over. Det er ikke gøy.
Det som vi må også være klar over i tillegg til, altså, vi stoler ikke på brukeren, ingenting. Men det neste vi må huske på er at brukeren, skråstreken angriper, bruker nettsiden dine helt annerledes enn du har tenkt til. Du har tenkt at han går inn på forsida, og så navigerer han seg til side X, og bla bla bla. Men sannsynligvis en angriper, han vil prøve å besøke alle sidene enkeltvis. Og kanskje det er sånn da, på side Y så har du glemt et eller annet, og plutselig bang, så er han inne og kan gjøre et eller annet. Så det betyr at når du skriver koden din, så må du løse det der på et eller annet vis. Det som WordPress, Drupal, Joomla, alle sammen gjør, er at de har én fil som er inngangspunkt. De har en indeks PHP, og all trafikk går gjennom der. Hvis du prøver å besøke en annen fil i filstrukturen til Joomla, eller Drupal, eller WordPress, så vil du få beskjed om at piss off, du har ikke lov til å åpne den filen her direkte. Og det er den vanligste måten å gjøre det på. Den andre varianten, som er egentlig bedre, er å ta filene og putte dem et sted som ikke er synlig på nettet. Men det fungerer veldig dårlig med hosting på domeneshop og sånne steder, hvor det på en måte, eller for ikke avanserte brukere, for da betyr det at du må ha indeksfiler der, og kildekoden der, resten av kildekoden, og da går det jo rundt for vanlige folk. Derfor så har man sånn her at hver eneste fil inneholder en eller annen sjekk på om den har blitt inkludert av indeksfiler i starten. Hvis den ikke er det, så får du ikke kjørt den. Eller hvis du skriver bare objektorientert kode, så er det helt trygt, for da er hver enkelt fil bare en klasse, og da kan den ikke gjøre noe som helst. Men det der er utrolig artig, at nettstedet ditt kommer garantert til å bli brukt på en annen måte enn du tenker, og alle nettsider kan få besøk. Yes. Funker det på webhotell og sånne her, eller? Altså blir det sånn å legge det i seg tilgjengelig? Mm. Legge det under HTML mappen? Det går faktisk i domeneshop også. Domeneshop har, de kaller mappa sitt for triple-double, vet du det? Ja. Så da putter du indeksfila di der, og så putter du resten av kildekoden ett nivå ned, eller hvor pokker du vil, men ikke i www-mappa. Og så når du da tar include, så går du bare ett nivå opp, punktum, punktum, og så henter du inn. Og da har du løst problemet. Så hvis du, altså lager du noe for deg selv, så gjør du det sånn. Lager du en løsning som hundrevis av personer skal bruke, så blir det et support-helvete å fortelle dem at ja, du må bare installere der, og så den andre der, og så må du redigere konfigurasjonen i forhold til hvor du putta. Nei, det går ikke. Så derfor så gjør man det ikke sånn, men det er sikkert. Det gjelder også bilder og filer som lastes opp på. Det sikreste er faktisk å laste de opp et sted som ikke er direkte tilgjengelig på nett, og så bruker du PHP til å lese det inn. Men alle de tingene her gjør det mer tungvint. Det er jo typisk sikkerhet. Jo mer sikkert det er, jo mer tungvint er det. Men altså, husk på det her da. Nettsidene, alle kan få besøk, og de blir brukt annerledes enn du tror. Det betyr at hvis du har et skjema da, som du skal behandle, så må du egentlig sjekke alle inputene om de er som forventet. Fordi at det en angriper vil gjøre, han vil plukke det fra hverandre og bygge det opp igjen på nytt. Heldigvis så trenger du ikke gjøre det manuelt. Det finnes masse flott der ute. Web Application Penetration Testing Tools. Her er det så langt at jeg må lese det. VAP, pleier man å si. Faktisk, der har vi VAP. Og der finnes det masse åpen kildekode som dere kan kjøre over nettstedene dine. Og de tester alle slags mulige varianter på kjente angrep. Og dessverre så finner man ofte mye da. Så jeg har vært med på en litt sånn kjedelig situasjon på Tibe, hvor det da har vært sånne som dere da, som har holdt på å leke seg med sånne ting, og som kommer og forteller oss hva alle databasene våre heter og sånn. Det er ikke bra. Og det er fordi at Tibe sin løsning er gammel, og den bruker ikke det som jeg skal prate om litt grann. Men ta og bare google på det der, den lange tekststrengen der. Greit, de sier kanskje for så vidt da. Jo da, det er det. Men det er noe like slitsomt for det. Det må jeg rydde opp. Men vi gjør det. Og hvis dere skal teste med sånne verktøy, så tester dere på ting som dere har installert selv. Dere må aldri finne på å angripe en nettbank eller noe sånt, for det der lager mye støy, og dere blir oppdaget. Så dere tester på dere selv, eller på en kompis og sier fra. Ja. Og hvis dere ikke hører på meg, så må dere i hvert fall ikke gjøre det fra høyskolen. Ja. Ja og nei. Det spørs hvilken VPN-provider du har da. Det er jo noen av de som legger sin ære i å beholde brukerne anonyme. Så da går det bra.
Men de fleste gir seg når amerikanske myndigheter kommer og sier fra, men det er ikke sikkert de bryr seg så mye om norske firma. Men det er et godt poeng. VPN fungerer bra, og Tor fungerer bra hvis man skal holde på med kriminelle ting. Tor fungerer også bra hvis man skal være anonym og drive med politisk aktivitet, så jeg er for Tor, men det kan brukes til masse rare ting. Vet du, jeg tror jeg bare prater ferdig, og så viser jeg de praktiske tingene etterpå, hvis ikke så blir det så stykket opp. Når du bruker databaser, så er det klassiske eksempelet at du kan klare å logge inn uten å oppgi riktig passord. Og det viser læreboka, det skal jeg vise etterpå, og det er det mest klassiske eksempelet på SQL-injeksjon. Det skal vi vise hvordan vi beskytter oss om, og vi snakket om privilegier forrige gang. Hvis ikke du trenger å opprette slette og alt mulig av tabeller og databaser, så ikke gi han tilgang til det. La han bare endre data. Og der er det som regel alt for mye slurv. Og så en stor feil i boka. Den snakker om at vi skal lagre passord som hash. Står det? Der må du bare stryke over eller fylle inn salted hash. Og dere vet at jeg har snakket mye om det rammeverket som heter PHP Password, eller PHPass, som løser alt sammen for deg. Dette er ekstremt viktig hvis du lager en løsning som ligger ute på nett. Lager du noe for egen bruk, så er det ikke så farlig. Men alle de gangene hvor dere hører om passord som har kommet på avveie, så er det fordi at de er bare hasha og ikke salta. Og hvis man bare hasher, så kan man lage noe som heter Rainbow Tables. Og da tar det 5 minutter i stedet for 5 måneder å knekke en sånn passorddatabase. Så hashing i seg selv er veldig lite trygt. Og når læreboka sier at vi kan godt bruke MD5 til det, så må dere sette et digert stort kryss over det. MD5 er knekt for lenge siden. Du må aldri, aldri, aldri bruke MD5 til å lage et hash med for passord. Du må gjerne bruke det sånn som jeg gjorde i Obligen for å lage en unik ID, men aldri for passord. Så i stedet for at dere skal drive og huske alle de tingene her, så bruker dere PHPass. WordPress bruker det, Drupal bruker det, jeg bruker det. Sorry. Det der er gutter som driver med forskning innenfor sikkerhet. Og den der, den salter og hasher for deg, og den blir oppdatert, så den passer på at du ikke bruker algoritmer som er utdatert. Og det er jo litt artig at den boka vår, den er 8-9 år gammel nå, og den anbefaler altså MD5, som er totalt knekt. Altså det går så fort å knekke den at det er helt latterlig. Hvis du skal hindre det her injeksjonene som skal vise etterpå, så er det 2 ting du kan gjøre. Du kan prøve å filtrere bort ting. Det er håpløst. For da skal du filtrere bort ulovlige ord. Ja, hva hvis de ordene er i teksten da, som faktisk noen prøver å sette inn i databasen, det går til H med en gang. Du kan drive og konvertere hvis du vet at parameteren din er et heltall, og noen prøver å legge inn masse graps etter heltallet, så kan du jo konvertere det med int. Så det fungerer bra med heltall, men hva hvis inputen faktisk er tekst? Da funker det ikke i det hele tatt. Det som faktisk fungerer da, det er å escape inndataene dine. Du kan bruke den flotte funksjonen her. MySQL i real escape string. Men det er gammeldags. Men det kan dere bruke, og det er det boka snakker om. Og det fungerer, men det vi skal bruke er det her. Prepared statements, det er måten å gjøre det på. Du bruker de 4 ekstra funksjonene der. Og det gjør du når du har input som du ikke kontrollerer. Hvis du vet at du har kontroll, at det er et heltall, og det skal være et heltall, og alt er supert og greit, så trenger du ikke bruke det der. Jeg skal vise et eksempel etterpå. Men hvis du bruker prepared statement, så slipper du å tenke. Du har sikker kode, og du slipper å tenke. Det er helt genialt. Og de burde selvfølgelig blitt skutt alle sammen som ikke gjør det. Jeg blir egentlig på tide. Det er ingen som følger den forelesningen her, så det går bra. Hva kan vi gjøre da med inngangsdata generelt? Jo, vi kan validere det. Da er det 2 varianter. Vi kan gjøre det på tjenersiden eller på klientsiden. Klientsiden betyr altså i nettleseren. Og da gjør vi det med JavaScript. Og da vet dere at det er kun nyttig for folk som har gode hensikter. Altså noen skriver en e-postadresse, og så glemmer de alfa-krøll,
Og så sier vi fra med JavaScript at hei, du glemte alfakrøll, og så ja, tusen takk. Men for en angriper så er jo det der bare tull. Han kan bare slå av JavaScript, eller han kan lage seg en liten snutt som genererer inputen uten å bruke nettsida i det hele tatt. Så det, den der validering på klientsida, det er kun for brukervennlighet. Okay? Så hvis du noen gang finner kode som ja, det her er trygt fordi at jeg har gjort noe i nettleseren, så burde de også blitt skutt. Det begynner å bli lite utvikler igjen her, men det betyr at det blir jobb til dere da, i alle fall. Så det eneste som funker, det er å validere på tjenersida. For der, altså for å si det sånn, hvis en angriper har tilgang til serveren din, så kan du bare legge ned hele greia og gi deg. Men vanligvis så har de ikke det. Så der kan du sjekke. Er den e-postadressen gyldig? Er det her faktisk et helt tall? Er det noe gærent med den strengen her? Og det kan du holde veldig mye på med hvis du vil. Det er litt slitsomt, så i stedet for å gjøre det, så kan du filtrere på vei ut. Samme hva brukeren skriver, så lagrer du det, og så filtrerer du på vei ut. Det betyr at en som skriver en kommentar, han kan få lov til å skrive så mye JavaScript han vil, han. Og jeg tar til og med og lagrer det, men når jeg viser det, så sier jeg strip tags, bye bye JavaScript. Samme med SQL-spørringer. Ja, ok, hvis de har lyst til å prøve å skrive en sånn her SQL-injeksjon i et eller annet skjema, så ja, la de gjøre det, men så bruker jeg prepared statement, så de kan bare glemme å få utnyttet det. Så den valideringsgreia, den er litt sånn, du kan egentlig tillate ganske mye inn, og bare lagre det, men det er når du viser det, at du må filtrere det. Og det kan være gode grunner for å gjøre det sånn, fordi at kanskje en bruker senere får større flere rettigheter, og at jeg faktisk skal få lov til å skrive JavaScript. Men liksom, akkurat nå så var han en dust som jeg ikke stolte på, som et par måneder så stoler vi på han. Eller kanskje vi har lyst til å se hva folk holder på med. Liksom, hvis vi driver og filtrerer bort alt sammen, så ser vi ikke at Per der borte faktisk er en hacker. Men hvis vi lagrer alt han har gjort, så kan vi si at nei, men han gjør bare kødd. Så ja. Du kan jo filtrere begge veier også. Hvis du er paranoid, da sparer du litt plass i databasen, ikke sant? For du fjerner alt det grapset. Fordelen med å filtrere når du skriver det ut, er at da er du ikke avhengig av å stole på at andre deler av koden har gjort jobben sin. Da har du full kontroll selv. Hvis du hele tiden baserer deg på, ja, det er helt sikkert noen andre som har validert den koden her før meg, jeg skriver den bare ut. Da er du ikke trygg. Så derfor så, jeg heier på det da, på å filtrere på veien ut. Regulære uttrykk, min favoritt. Læreboka prater om det. Jeg prater jo om det i alle kurser jeg kan, nesten. Det er jo rett og slett litt spesielle tekststrenger som gjør at du kan danne mønster for å matche, for å finne igjen biter av teksten din i en større tekststreng. Og de her regulære uttrykkene, de bruker ikke så mange spesialtegn, men de bruker noen. De bruker de klammeparentesene for å angi en range med bokstaver, eller tall, eller andre ting som du vil treffe. Læreboka har faktisk noen gode eksempler der, så dere kan slå opp i det. Parentese bruker du til å gruppere. Punktummet, det matcher jo hva som helst, vet dere. Og spørsmålstegnet, det matcher en eller ingen. Og plussen, det er en eller mange, og stjerne er 0, 1 eller mange. Ja. De her to, den hatten, det er starten av linja, dollartegn er slutten av linja. Vi har ikke tid til å gå inn på det, men det er mye brukt. Det kan spare masse kode, og er ofte veldig kryptisk å lese etterpå. Altså hvis du ser et langt regulært uttrykk som riktig nok da kanskje har spart 100 kode med linje, så tar det deg et år å skjønne hva som står der også. Heldigvis så finnes det verktøy der ute som lar deg faktisk kjøre uttrykket og vise hvordan alt sammen matcher. Så det må dere gjerne leke med. Se på den siste linjen der. E-regg er helt ut. Alle eksemplene i læreboka er... Heldigvis så er det lett å endre da. Så det skal jeg vise etterpå. Men akkurat nå så får dere bare feilmelding. Og i PHP 5.5 eller 5.6 så er det borte. Så må vi gå over til preg-funksjonene. Preg-match er den vi skal bruke vanligvis. Avgangskontroll.
Boka snakker litt om det her med å hindre bakdører. Det var det samme som jeg snakket om i stad. Ok, du har et indeksskript som du forventer at folk går igjennom. Hva skjer hvis de lar være å bruke det og går direkte på en fil? Da må du behandle det på et eller annet vis. Den vanligste måten å logge brukere inn på er å lage et skjema, sånn som dere er vant til på alle løsninger. Men det går an å bruke HTTP, som har sin egen autentiseringsmekanisme. Basic authentication kalles det. Og, ja. Jeg hopper elegant over det, du kan se læreboka. Det er en nødløsning altså. Det er ikke elegant å bruke det, men av og til så er det praktisk. Fordelen med det er at det beskytter, hvis du gjør det riktig da, særlig hvis du bruker HTTP-aksessfil og gjør det gjennom Apache i stedet for gjennom PHP, så beskytter det hele mappa di, sånn som noen av dere har gjort i serverdriftkurset. Så det har jo sine fordeler. Når det gjelder sikkerhet da, så husker du at jeg hadde en lista på begynnelsen med cross-site request forgery og cross-site scripting og SQL-injeksjon og vilkårlig feilopplastning. Det er punkt 5 på den lista, er feilkonfigurasjon. Og det her er eksempler på konfigurasjon. Hvordan setter du opp PHP, hvordan setter du opp Apache, hvordan setter du opp MySQL. Og hvis du gjør det feil, så gir du angriperne masse muligheter. Og det ene eksempelet jeg snakket om for lenge siden, kanskje, det var hvis du hadde en fil som het .php.jpeg, så tillater du opplasting fordi at den slutter på jpeg, men fordi at det står .php, og hvis Apache er konfigurert til å tillate doble filendelser, så blir det kjørt som en PHP-fil. Det er en klassisk konfigurasjonsfeil. Så det må vi tenke på. Når det gjelder PHP, så vet dere at de vanligste feilene er hvorvidt feilmeldinger vises på skjermen eller ei. Hvis en feilmelding vises på skjermen, så får han vite veldig mye om oppsettet ditt, om databasen din, og så videre. I Apache så er det sånne ting som det her. Hvor er det lov til å kjøre PHP-filer? Hvordan filene skal de ha? Kanskje om du skal ha begrensning på IP-adresser som noen har prøvd i serverdriftskurs og så videre. Databasetjenerne er litt enklere, det er ikke så mye du kan gjøre. Det viktigste handler om privilegier på den brukeren som du logger deg på med. Etterpå da, når du har blitt angrepet, for det blir vi jo alle sammen, så er det jo fint at vi logger. Logging hjelper veldig mye. Apache logger ganske mye som standard. Apache har to logger, det ene er feilloggen. Der vil du typisk se når folk driver og skanner nettstedet ditt for å finne alle mulige filer, for da dukker alle 404-feiler opp der. Men så har du alle de som faktisk ikke er feil, men hvor de driver og prøver ut ting. Da vil du også se det i aksessloggen, hvor de for eksempel, hvis de bruker noen av de her penetration testing tools, at de prøver en hel sett med parametre nedover for å se om det er SQL injections. Da kan du se det nedover. Hvis du først da blir angrepet, så er det viktig å gå tilbake i loggen og se hvor var hullet. Da kan du spore de oppover. Ok, faen, det var der, ja. Ok, greit. Du må selvfølgelig reinstallere serveren og alt sammen, men du vet hvor det var. Det som er en ulempe med Apache, som dere skal være klare over, det er at den logger ikke post requests. Og det er en kjempeulempe. Er det noen som skjønner hvorfor den ikke gjør det? Ja, den logger bare adressen, fordi at hva bruker vi post til vanligvis? Jo, for å laste opp filer og sånn. Hvis du hadde begynt å lagre alle postdata i logfiler, og man drev å laste opp filer og sånn, så ville det blitt gigantisk med en gang. Så du ser bare, når det er en post request, så står det post, og så står det URL-en, men det står ingenting om hvilke parametre som er sendt. Og det er en kjempeulempe, for det betyr at det er vanskelig å vite hva angreperen har prøvd på. Du har ikke nok spor. Men du kan ikke ha på loggingen det der hele tiden, fordi at da fyller du opp loggen din på en kommando. Hva tenkte dere hvis Facebook hadde satt på det? Og hver gang du lastet opp et fil, så var filen logget i en... Ja, nei, da hadde det ikke gått. Jeg tror jeg er ferdig nå. Da er det ingen tint i overste eksempler, men det bryr jeg meg ikke om, for dere skal bare sitte her i kvarter til i alle fall. Det er 4 minutter igjen, og så blir det bare 11 minutter ekstra. Det overlever dere. Skal vi se. Først så tenkte jeg vi skal bare vise det klassiske
HTML-injeksjon eller cross-site scripting. Skal vi se. Her har vi et veldig enkelt skjema. Som jeg ikke gadd å skrive action på en gang, så det bruker seg selv som action. Og det bruker get. Og så... bare ta og dytte den inn i her. Så er det noen kode som er kommentert ut. Og her har vi skjemaet vårt. En input med type tekst, navn og verdi T1. Så første gang vi kjører det, så skjer det ingenting. Skal vi bare ta det opp. Det går bra. Den kommer på plass etter hvert, den der. Jeg gadde ikke sjekke. Og her nede. Nei, skal vi gjøre sånn? Skal vi sånn, kanskje? Her da, tekst. Area. Area. H2 hans der også. H1 da, kanskje. Til å begynne med så gjør jo det der ingenting. Fordi at jeg sender bare dataene inn, men jeg bruker det ikke. Men typisk når du driver og fyller inn et skjema, så tillater du redigering. Så du viser de dataene som brukeren sendte inn sist. Akkurat sånn som på spørreundersøkelsen, så var jeg så snill at hvis han hadde svart på spørsmålene, han gikk tilbake, så viste jeg svaret en gang til. Så det skal vi gjøre. Nå lærer dere en ny funksjon som dere aldri skal bruke, som heter extract. Det den gjør er at den henter ut alle variablene fra get. Så det er i stedet for å si at t1 er lik get t1. Så i stedet for å gjøre det, så kan jeg bare si extract. Så hvis jeg sender inn det skjemaet på nytt nå, så ser det sånn ut. Jeg bare tok en reload. Og nå ser dere at, oi, der står det hans... Ja. Og der står det hans ut. Ja, det her gikk ikke særlig bra. Hva var det jeg skrev inn? Jeg skrev inn sånn. En liten fnutt der, for å få lov til å injisere litt. Og siden det her er et text area, så kan jeg jo avslutte text area. Da. Det er jo lurt. Og da kan jeg skrive hva som helst etter. Si P da, for å få litt variasjon. Så for å tillate, siden jeg har lyst til å tillate redigering, så neste gang jeg viser skjema, som jeg gjør nå med en gang, så bruker jeg de verdiene på nytt, og bare dytter det inn. Og da blir det sånn. Hvis vi ser på kildekoden, så ser dere litt hva som har skjedd. Her ser dere på der hvor det var value, så har det kommet to fnutter, som betyr at verdien er tom, og så kommer det litt HTML-kode etterpå. Så nettleseren synes at det er fint å vise. Og på tekstarea her borte, så skrev jeg jo avslutning av tekstarea. Ja, da synes jo nettleseren at det var fint, da er jo tekstarea avsluttet, og så kommer litt HTML-kode som den viser. Og så kommer en ekstra tekstarea-tag til slutt der, men den bryr vi oss ikke om. Og da blir det sånn som det her. Og det her er jo snille ting, men jeg kunne initiert JavaScript i stedet for. Måten å fikse det her på er bare å bruke HTML special chars. Enkelt og greit. Men dere må bruke det. Og dere må, det der er altså for den som går inn her nede på value. Og det gjør du for å hindre fnuttene at de blir kansellert. Og egentlig for å hindre HTML generelt. Og her nede så gjør du det egentlig bare for å takle det spesialtilfellet at noen skriver text area. For det er det eneste som brekker det. Text area er ganske robust egentlig. Men i stedet for at vi driver og tenker sånn hele tiden, så bruker dere HTML special chars. Punktum. Hver gang dere skal vise noe tilbake til brukeren som han skal redigere, så bruker dere HTML special chars. Og så husker dere at læreboka den sier HTML entities, og det kan dere stryke over. Det skal til HTML special chars. Hvis dere gjør det, og hvis dere sender den her på nytt nå, så ser det helt fint ut, gjør det ikke det? Kan jeg skrive akkurat hva jeg vil? Og hvis vi ser på kildekoden nå, så ser vi at ok, den første fnutten har blitt en entity, og der har vi en entity, og så står det H2, og så entity. Og så samme her borte.
På text area så ser du at den første der har blitt en entity, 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 entity. Som gjør at det vises helt fint, men det blir ikke tolket. Så når brukeren sender det her inn, så vil han sende inn den tekststrengen som står her. Men for nettleseren så vil ikke koden bli tolket. Sånn som den er. Så det er måten å beskytte seg på. HTML Special Charts på alt sammen som dere sender ut igjen. Alternativt så kan dere drive og bruke strip tags, men da må dere samtidig drive og tenke på, er det noe annet gærent som kan skje? Brukes denne tekststrengen i JavaScript kanskje, så man kan faktisk kjøre, ja, så det er masse ting å tenke på. HTML Special Charts fikser det der. La oss ta SQL Injection. Vi tar læreboka sitt eksempel her. Nå har jeg opprettet en database for kapittel 12, nei 11 mener jeg. Og så har jeg laget en tabell brukere som inneholder brukernavn og passord. Vi kan kanskje ta den opp. Ja, der. Og så er jeg litt paranoid, så jeg må gjøre sånn. Hvis vi går inn på den her, så har vi brukere. Og det ser dere, det ligger inn to brukere. En med ID 1 og ID 2, Hans og Per. Og du ser at den ene her, han har passordet sitt som 1234. Han Per, han har passordet, det samme passordet, men hashet med MySQL sin password-funksjon. Så de to passordene her er like, bare at den ene er uhashet, den andre er hashet. Hvis vi går tilbake til... skal vi rydde litt til det lille skriptet her, så ser vi at magien skjer her, at vi tar select stjerne, altså hva som helst fra brukere, hvor brukernavn er lik det brukernavnet som kommer inn, og passordet er lik det passordet som kommer inn. Og da skal jeg prøve å logge inn med han Hans. Var det med små bokstaver? Det var vel det. 1, 2, 3, 4. Ja da, vi er inne. Og så viser jeg bare spørsmålet her oppe. Som dere så, så går det an å prøve å jukse litt. De doble dashene der, de er kommentartegn i MySQL. Som gjør at det som kommer etter, det blir ikke kjørt. Men nå er MySQL litt sånn kresen på at fnuttene matcher, så du må ha med en sånn til slutt. Og så skriver jeg passordet mitt som 111, eller noe annet. Og jeg er velkommen inn fortsatt. Og nå ser dere hva spørringen er. Select fra brukere hvor brukernavn er lik Hans, og resten er kommentert ut. Og det her er en klassisk SQL-injeksjon. Det jeg dytter inn, er at jeg skriver inn det der. Det jeg dytter inn, og det gjør at jeg får kommentert ut passordbetingelsen. Og ferdig med det. Det går an å gjøre andre ting også. Man trenger ikke kommentere det ut, man kan hive på ting. Da vil vi se. Se om det blir riktig. Hans ord 1, kanskje? Blir det rett? Ja, det gikk fint det. For nå sier jeg at brukernavnet Hans, eller 1. Og da er vi ferdig da. For da trenger du ikke sjekke noe mer, for brukernavnet var Hans. Og resten om passordet treffer, det er jo ingenting å si for det. Det er bare en or-betingelse der, så det er jo helt supert. Ok, og det her da. Det her er de klassiske, enkle formene for SQL-injeksjon. Det som er problemet er at det finnes masse avansert der ute som er vanskelig. Altså, du må kunne SQL vanvittig bra hvis du skal klare å plukke ting fra hverandre. Så i stedet for å gjøre det, så sier læreboka at du skal bruke MySQL Real Escape String, når jeg sier bruk prepared statements. Poenget er at du skal slippe å tenke og kunne så mye SQL. Så vi tar den her samme koden, og så gjør vi en sånn prepared statements. Bare så dere har sett det. Den kan jeg sende på e-postlista hvis dere er interessert. Ja, takk. Vær så god. Her ser dere magien. Ser dere at der står det spørsmålstegn, og der står det spørsmålstegn. I forrige kode så sto det inputen fra post. Men i selve spørringene så står det bare spørsmålstegn og spørsmålstegn. Og det betyr
at MySQL vet at det som skal være det spørsmålstegnet her, det en verdi. Kun en verdi. Og så vil MySQL gjøre det for oss. Når vi har laget en sånn her prepared statements, så må vi faktisk da prepare den for MySQL, og da bruker vi MySQL i prepare. Og da gir det deg en statement. For at den statementen skal vite hva du skal putte inn i spørsmålstegnet, så må du bind parameters. Først er hvilken statement du holder på med. Og så kommer det en rekke som forteller hva er det her. Så S står for string. Første parameter er string. Andre parameter er string. Hvis du hadde hatt et heltall der, D for digit, eller I for integer, eller et eller annet sånt, du kan slå opp. Og så kommer parameterne. Så den første der, den settes inn i stedet for den. Den andre her settes inn i stedet for den andre der. Du må spørre ikke for det da. Yes. Det er eneste du må... Og det er... Ja, tusen takk. Veldig bra. Det her er ulempen eller begrensningen i MySQL. At prepared statements med MySQL, så må du passe på rekkefølgen selv. Bruker dere PDO, så har de noe som heter såkalt named prepared, eller named parameters, hvor du kan i stedet for spørsmålstegn, så skriver du colon name, og så skriver du colon password, for eksempel. Og så her nede, så binder du de to sammen med riktig navn, så rekkefølgen har ikke noe å si. Men da må du ha mer, da har du array er lik, og så sier du name, og så videre, ikke sant? Så du binder det ihop på den måten, og da kan du bytte om rekkefølgen og sånt. Men det blir med en gang litt mer å skrive, men det er mye mer robust. Men dere må bare huske på rekkefølgen, rett og slett. Når du har knyttet de parametrene til spørsmålstegnet, så kjører du spørringen med execute, eller du kjører statementen da, for å være helt presis. Når den er kjørt, så kan du gjøre det vanlige tingene, og det mest vanlige er å hente resultatet. Så den her, get result på statementen, det er det samme som å kjøre inquiry. Så hvis vi går tilbake hit, så ser du at den der, MySQL Query Query, den gir deg resultatet. På prepared statement, så er det get result som gir deg resultatet. Så hva er det vi har gjort her da? Jo, vi har tre ekstra linjer. Jeg er enig i det. Det er tre ekstra linjer her. Og så har vi byttet ut MySQL Query med MySQL Statement get result. Hva får du for det her? Jo, du får at ingen hacker stykker nettstedet ditt. Så kostnaden er ekstremt lav i forhold til det dere oppnår. Så det her er det bare å lære seg. Det eneste unntaket her er hvis dere faktisk har kontroll. For eksempel hvis dere skal hente ut en nyhet som har ID, og du vet at ID-en alltid er et nummer, da kan dere bruke int. Altså dere kan, hvis dere er her nå, så kunne dere ha sagt at hvis navn var en ID, et heltall, så kunne du gjort sånn, så kunne du hente ut den der, og så kunne du brukt navn i stedet for her nede. Sånn. Det du sikrer da, det er at da vet du at navn er et heltall. Og så bruker du bare den variabelen som du vet er et heltall her nede. Og hvis da noen har prøvd å henge på masse SQL-ting etter der, så er det borte. Skal vi prøve det forresten? Vi hadde vel den der koden oppe, hadde vi ikke det? Her. Ser du det? Gikk det litt fortere kanskje? Her gjør jeg min standard SQL-injeksjon, hvor jeg bruker all, bruker feil passord, og nå har jeg altså brukt int her. Så den her blir behandlet som en int. Logg inn. Ser du at det står en bare med tall? Riktig nok null da, men for dette var ikke et tall. Okay? Men den har tatt bort alt sammen, og du klarte ikke å logge inn. Fordi at du har sagt at det der skal være, være en int, og da forsvinner den all-biten som var bak der. Ikke sant? Det der, alt det der forsvinner. Så hvis jeg gjør sånn, 123 da, la oss si at det var brukernavnet mitt, så får jeg bare 123. Det andre forsvant fordi at jeg kastet det bort med int her.
Så i de tilfellene hvor du vet hva du holder på med, så kan du droppe prepared statements. Men alle andre tilfeller, så må du ikke finne på å gjøre det. Og hvis du har bestått deg det feltet med en fot, så er det terrenget som mulig. Ja, det regner jeg med. Ja. Jeg er ganske sikker på. Altså hvis ikke den klarer å finne noe tall, så tar den helt sikkert null. Men det er bare å leke seg med. Greit, så hvis vi hadde den her prepared statements-varianten her. Hvis vi prøver å gjøre det samme med den, så går det selvfølgelig ikke spesielt bra. Skal vi ta den varianten da? 1, 1, 1. Og da, nå, SQL-spørringen er jo med spørsmålstegn, men uansett, jeg kommer ikke inn. Fordi at nå har han escapet bort alt sammen for oss. Greit, det var SQL-injeksjon. Og kjapt om prepared statements. Skal vi se, hva mer var det som var verdt å se på? Skal vi se... Ja, de her tingene kan dere holde på med selv. Hopp over. Ja, den her kan vi stoppe et lite øyeblikk. Da er vi tilbake til den forrige som i stad. Her er det uten prepared statements, så i prinsippet så kunne jeg hacka meg inn her, men det skal jeg ikke. Hvis jeg sier 1, 2, 3, 4 som riktig nok er passordet mitt her, så kommer jeg ikke inn. Fordi at han her brukeren hadde ikke hashet passord. Men hvis jeg prøver med han Per, så går det helt supert, for han hadde hashet passord. Det var bare fordi at jeg hadde den tabellen her som var litt spesiell, hvor den ene brukeren hadde hashet, den andre ikke hadde det. Og hva var poenget med det her? Jo, hvis du bruker hashet passord med MySQL sin passordfunksjon, så må du faktisk bruke den i koden når du skal sammenligne passord. Så passord der, det kommer fra databasen, og så er det passordet som brukeren sender inn. Det må sendes inn til passordfunksjonen. Det er hvis du bruker MySQL sin passordfunksjon. Men jeg har jo sagt nå for 14. gang at dere skal bruke phpass. Og da skjer det her i php i stedet for i MySQL. Men uansett, den varianten der har også brukt en del. Ja, hva mer skulle vi vise? Ta noen regulære uttrykk da, som en sånn flott avslutning. Ja, der var det JavaScript som jeg... Ja, vi tar den her da. Den er en fin start. Nei, der. Oi, herlig. Sånn. I læreboka så står det her EREG. Skal vi bare... Jeg skal vise deg, for vanligvis er det så enkelt som det her å fikse det. I læreboka så står det EREG. Sånn. Og sånn. Og sånn. Og da får dere advarsel om at EREG er på vei ut. Hvis dere skal fikse det der, så bytter dere altså ut EREG med preg match. Det er den ene endringen. Den andre er de her to flotte skråstrekene på hver ende. De er, hva heter det på norsk? På engelsk heter det delimiter. Avgrensninger på hvor mønstret starter og stopper. Så EREG, den har ikke noe sånn... Den automatisk sier at den starter der og slutter der, men i pregmatch så må du ha det. Så vanligvis bruker man skråstrek, men det kan være hva som helst som matcher. Så du kan bruke firkanttast hvis du har lyst til det. Bare at de må være like. Det begrenser det regulære uttrykket ditt. Sånn er det bare. Jeg skal holde meg til skråstreker som er det vanlige. Og så skal jeg ta og bare kommentere ut den. Sånn. Så hva gjør vi her? Jo, vi sjekker. Den hatten der, den begynner på starten av linja. Og dollartegnet sier at det skal gå helt til slutten. Og det navnet skal inneholde da småbokstaver, storebokstaver og 0 og 9. Da må vi jo sjekke det skriptet her, om det gir noe mening. Og selvfølgelig, hvis du ser at det er ikke noe skjema her, den henter navnet fra URL-en. Så jeg må dytte inn det for at det skal funke. Navn, hans 1. Ja, det er helt supert. Hans 1 underscore. Det er feil. Fordi at du sier her at du skal ha små og store bokstaver og tall, men ikke underscore. Hvis jeg tillater underscore der nå, så går det selvfølgelig helt supert. Det er klassisk bruk av regulære uttrykk, yes. Hva skal du skulle til etter norske tegn, eventuelt? Hvis det skal være for navn og sånt. Da skriver du det inn.
Ok, det bare skriver R og... Ja, okay. Fordi at de her rangene her, de er definert fordi at de er en sammenhengende range i US ASCII. Så du kunne ha skrevet sånn noe, A, B, C, D, E, F, G, H, I, ikke sant? Men det... Du trekker det, da skriver jeg jo bare på slutten. Yes, det er det du gjør. Det står eksempler på det i læreboka. Men det er bare det du... Du kan ikke bare skrive A til H, altså. Nei, fordi at det er ikke en sammenhengende range. Det er basert på at du har en... Og så må den vite at... Ja, for helt ærlig så vet jeg ikke hva den grunnleggende tekniske grunnen er, men det går ikke. Så vi må spesialtil behandle de tre norske bokstavene der. Det er spesialtil i sånn sett, så... Ja, det er det. Men sånn er det bare. Det er hardt å være nordmann. Skal vi ta en liten til da, med regulære uttrykk, før vi gir oss? Ja, den der er like... Bare sier at det skal være 8. Skal vi ta en sånn datosak? Ja. En e-post-checking, det er ganske artig. Det er vanskelig å få riktig. Men det skal vi hoppe over. Vi tar den datogreia, den er flott. Ok, det så bra ut. Så vi har en dato her, på et gitt format. Som var datoen... Egentlig så skulle jeg prøve å skrive datoen i dag da. Sånn da. Og så skal jeg klippe i stykker den, og få den i motsatt rekkefølge. Nei, ikke i motsatt rekkefølge, men med punktum i stedet for bindestrek. Det er veldig viktig. Motsatt rekkefølge også. Fantastisk. Det er helt supert. Og det der er veldig vanskelig å få til uten regulære uttrykk, men med regulære uttrykk så er det ganske lett. Hvis du ser på uttrykket, så starter du på starten, altså fra totallet, og så passer du på at du matcher helt til slutt, og så deler du det opp. Og de parentesene her, de danner deg gruppe, som du kan snakke om etterpå. Så du ser det er tre grupper her. Du har en gruppe der, og så har du en gruppe her i midten, og så har du en gruppe her. Tre grupper. Den første gruppa, den består av tall fra 0 til 9. 4 stykk. Altså et årstall. Enig? 0 til 9, 4 stykk. Det blir et årstall. Neste gruppe består av 0 til 9. 1 eller 2. Det betyr at jeg kan skrive sånn hvis jeg vil også. Og neste gruppe består av 0 til 9. 1 eller 2 stykk. Og så de her bindestrekene imellom, de er bare bindestreker. Så det første uttrykket det matcher år, det andre uttrykket det matcher måned, og det siste matcher dagen. Så hvis jeg bruker pregmatch, så har vi uttrykket, og så har vi inputen som er datoen. Og når du kjører den funksjonen, hvis det matcher, så blir det RAE-treff. Eller matches da, som det står i dokumentasjonen. Det blir fylt ut med de tre treffene du har. Så da er det bare å skrive det ut da. Bare bytte om rekkefølge. Treff 3, det var den siste biten. Treff 2, det var midtet, og treff 1, det var året. Og da får du det motsatt rekkefølge. Dette er utrolig, utrolig effektiv måte å behandle tekst på. Så, ja, for det første kan vi sjekke om hva skjer hvis du ikke matcher, så får du selvfølgelig en feilmelding. Fordi at det er ikke to tall der nå, det var 3. Det går fint med ett tall. Supert. Det som er litt dumt da, det er at det der går bra. Eller 93 også går vel bra, gjør det ikke det? Det er en måned som ikke vi vet om. Har dere hørt om den måneden før? Nei. Så det betyr at det lille uttrykket mitt har mulighet for forbedring. Vi kunne satt oss ned nå og sagt at det skal enten starte med 0, 1 eller 2. 0, 1 eller 2. Og så fullt av, ja. Så skal du være enda flinkere, så må du jo matche at det skal være, så kan du holde på sånn og dille da. Du må først matche fra 0 til 9, og så fra 10 til, og så videre. Så vi kan bruke mye energi på det, men det skal vi ikke gjøre. Men det der var i hvert fall ikke gyldig, fordi at det startet med et 9-tall. 23... Det er vel også litt å overdrive da, siden hva måneder det var snakk om. Så kanskje jeg skal ta bort det totallet. Det var noen som kanskje syntes det var litt rart med totall på måneder. Jeg syntes det ble rart i alle fall. Sånn kan vi holde på og kose oss med regulære uttrykk. Ja, og den der hopper jeg over. Jeg skal bare vise dere, nå vet jeg langt over tida, men det tåler dere. Det siste jeg skal gjøre er å faktisk kjøre en cross-site request for drip på en gammel utgave av noen programvare som jeg har stående. Demo.
demo. Ja, ja. Den här är från 2008, men är lika morsom fortsatt. Den här kan du testa och leka där med och hacka i stycken. Hvor du kan hålla på med cross-site scripting och sånt, men jag ska hålla på med den här cross-site request forgery, så jag ska först logga in och det brukernamnet är test och passord 1234. Test 1234. Och hvis vi ser på uppföringen här nu så är det en test här från 2008. Och på första sidan så ser det sån ut. Så nu är jag inloggad här och jag är i stånd till att redigera och upprätta nya saker och sånt. Men för att pröva hur det här fungerar i praxis så ska jag nu öppna det som jag kallar en oskyldig sida. Riktigt nog så ligger den på samma server som min, men den kunde gott ha ligget i ett helt annat ställe i världen. Så nu öppnar jag en oskyldig sida. Och då får du en lite skrämmande felmelding eller melding då om att du lägger något till en uppföring utan att veta det. Ja väl ja. Nej, det är en tulling, det tror jag inte på. Jo, där vem. Se på han cracker här. Han har lagt till en sak. Oj. Och det som är lite artigt är att du har ikke lov til å slette den, for du eier den ikke engang. For det er at han krekker den som står som eier. Så det her har du et problem. Hvis du ser på det kildekoden på den her, så ser du at det jeg viser, det er at jeg har et bilde her. Så nettleseren, det med glede, har jo lyst til å vise et bilde. Og så får han, oi, jeg skal hente det herifra. Det var riktig nok en litt lang URL. Men for nettleseren så har det ingenting å si. Så den prøver å hente det bildet der. Og i det øyeblikket nettleseren henter det bildet, så opprettes det en sak. Og det er derfor det kalles cross-site request forgery. Du er på et annet nettsted. Nettleseren sender en forespørsel på dine vegne. Han henter det bildet der som han tror han skal vise. Og siden nettleseren gjør det på dine vegne, så er jo du innlogget. Så cookien din blir sendt med, og det blir opprettet. Og det her var som sagt veldig, veldig populært for 10 år siden. Nå er det alle gode løsninger har kontroll på det her. Så den här programvaren här, Pivot, har också i nyere utgaver støtte för det. Och nu ska jag avsluta. Tack för att du har hållit ut allt för länge.